Velkommen tilbake til Den du veit, der vi plasserer norske artisters musikalske IQ på et sted mellom 0 til 200. Vi skal starte med å høre med sekretariatet. Hvordan ligger Hanne og Christian an akkurat nå? Ja, det er spennende. Det er veldig jevnt, og det er viktig å presisere at vi er bare halvveis. Men foreløpig, Hanne, så er det du som er i ledelsen, og det er også lederlaget som sitter der. Du ligger nå foreløpig på 85 i musikalsk IQ. Det er faktisk bank på Elisabeth Andreasen. Pussy nok. Så det er litt interessant. Du, Christian, du henger litt grann i tæva, men det her kan alt skje, men du ligger på 65. Eller Marky Mark, da, som det er. Ikke The Funky Bunch, for det er høyre, men Mark. Veldig bra. Det er altså fortsatt mange poeng igjen å hente. Det er ikke over ennå. Det er altså dronningen Hanne Krogh som leder, men vi får se hvordan det går. Vi setter i gang første oppgave. Nå skal vi teste språkøre og tekstforståelsen, for melodier kan oppfattes av alle uansett språk, men sangtekster kan være en barriere. For å teste hvor mye språklig musikalitet våre artister behersker, så har vi ved hjelp av Google Translate oversatt en sangtekst fra et språk til et annet. Om du tror du kjenner en låta, så bøsser du og sier hvilken låt det er. Første teksten har Google oversatt fra engelsk til norsk. Vi får det til på det meste hver natt når den månen er stor og lys. Det er en overnaturlig glede. Alle danser i måneskinnet. Okay. Ja. Dancing in the moonlight. Dancing in the moonlight. Everybody feeling warm inside. And something starting at the right delight. Everybody dancing in the moonlight. Det er helt riktig. Det gjorde ingenting. Det var bare refrenget. Det var bare låta. Jeg var ute der. Ja. Så om dere synger Smash and Smash and Dancing in the Moonlight. Helt korrekt. Ja. Er dere klare for neste låt? Ja. Google Translate synger. Vær så god. Du har så mange forhold i dette livet. Bare en eller to vil vare. Du går gjennom all smerte og strid. Så vender du ryggen, og de er borte så fort. Og ja, de har gått så fort. Ja. Så hold på de som virkelig bryr seg. Til slutt vil de være de eneste der. Og når du blir gammel og begynner å miste håret, kan du fortelle meg hvem som fremdeles vil bry seg? Kan du fortelle... When I'm 64? Nei. Kunne vært. Videre. Kan du fortelle meg hvem som fremdeles vil bry seg? Ok, men bok, ba, do, be, do, ba, du, bok, ba, do, be, do, ba, du, bok, ba, do, be, do, ba, du, Det var vanskelig. Det var vanskelig til det kom en liten mbapp inni der. Ja, med Hansen, altså. Men dere, ifølge denne sangteksten så synges det jo mye mbapp, men mbopp, men hva er en mbopp? Hva betyr det når du synger mbapp? Det er en sang. Er det sånn kristen gutter fra USA sin måte å si noe annet på? And I take you home and we back to you. Det er Mozart-kulet. Det er Mozart-kulet det der. Er det ikke å bevege seg eller danse eller noe sånt? Nei, ikke det. Det er ikke det. Det er faktisk en målenhet for tid. Ja, sier du det? Altså, teksten sier blant annet, in an mbop, they're gone. In an umbop, they're not there. Det er dype greier, skjønner du? Ja, det er litt sånn livet. Ja. Livet blir fort. Yes. Livet går umbop, så er livet godt. Bevegelser i tid, rom, kontinuumet. Helt grei innsats her. Skal vi ta en låt til? Ja. Jeg kan se det første bladet falle. Det hele er gult og fint. Det er så veldig kaldt ute som måten jeg føler meg inne. Jeg er en stor, optimist. Stor jente i en stor, stor verden. Det. I'm a big, big girl. In a big, big world, and I'm a big, big girl, and then you leave me. And I'm a big, big girl, in a big, big world. Ja, det er veldig bra. Stopper deg. Det er helt greit. Ingen galt, så ingen galt teksten. Det var greit. Miss you much. Big, big girl av?
hun der svenske, ja, som heter... Hun heter Big Girl, heter han. Okay. Hun heter... Emilie? Emilie? Ja! Ja, det skal du få poeng for. Bra! Ja. Da ser det ut som vi ferdig med den oppgaven. Seb, hva synes du om tekstforståelsen til gjengen? Nei, altså, Christian, det ingen tvil. Han leverer her. Du har tekstforståelse, Christian. Det imponerende. Det kommer fra Lillebjørn Nilsen. Da betyr det... Fantastisk. Det betyr litt. Men dere skal få mulighet til å plukke et par kjappe tekstpoeng til. Hva skal jeg... Lese opp noen tekstlinjer. Ja. De ikke oversatt. Nei. De på originalspråket. Fingrene på On the Buzzers. Første linje. Jeg skulle bli styrmann. Det det vinner på kaja. Helt riktig, Christian. Jeg må være her. Nå det en rest, altså. Neste. Clap along if you feel. Det Happy med Pharrell. Helt riktig, Jakob. Vi tar en siste kjapp tekst. Ja. Do you have the time? To listen to me while I'm about to say everything. Yeah, yeah, yeah. Sometimes I give myself to Chris. Sometimes it's that I'm just paranoid. No. Den har ikke refreng. Den heter, det Boy from Green Day. Ja. Og den heter Basket Case. Yes! Oi. Veldig, veldig bra. Det gjør vondt når hjernen brister. Strålende levert. Christian spesielt. Men ingenting avgjort. Vi går videre til neste musikalske test. Boom. Nå, dere, skal vi teste musikerne våre i noe så elementært som tempo, takt og tone. For hva skjer når vi skruer opp tempo i en sang til mer enn det dobbelte? Klarer de å henge med? De som holder tonen, takten og tempo, aller best henter hjem flest poeng. Hanne og Jakob, ja. Dere skal begynne. Ja. Dere skal få prøve dere på låta La det svinge. Det en låt du kjenner godt, Jakob. Ja, det det. Ja. Var du født? Jeg vant Grand Prix med den. Ja, du gjorde det. Ja. La det svinge går jo ganske fort i utgangspunktet, men vi har speedet opp til mellom 250% og 300%. Herregud. Så dette her kommer til å gå unna. Dere kan reise dere opp. Låta, den har du, den la jeg bort hos deg, Jakob. Jeg har en tekst her, men den kan jeg jo. Den kan du. Den sitter i ryggen, den er. Ja. Hanne, er det bonuspoeng for dansing? Selvfølgelig. Ok. Det det opplagt. Det gjelder for deg, Hanne. Det veldig enkelt. Det veldig sånn. Veldig. Greit. Sånn, den der. Drøtt. Bors. Ja. Dere klare, eller? Ja. Ok. Her kommer La det svinge. Klar, ferdig, gå. Hallo, Sjåpne! Fra radio strømmer gamle melodier. Og jeg våkner opp og spør meg hva som skjer. Borte. Det bare drøm og fantasier? Når jeg føler at det svinger mer og mer. La oss svinge av rock'n'roll. La oss svinge til det meste av kontroll. Hopp, hopp, hopp. La oss svinge av rock'n'roll. La oss svinge av rock'n'roll. La oss svinge til det meste av kontroll. Fantastisk! Jeg begynte å danse på vers allerede, for jeg var så... Ja, det ble så bra, ja. Og jeg ville dra det enda lenger opp, så det var godt du holdt meg igjen der, Jakob. Så du Hanne bare fikk den? Det var gøy. Men nå det deres tur. Ja. Silja og Christian, dere skal i illen. Dere skal få prøve dere på Grace Kelly med Mika. Det jo vanskelig. Det vanskelig. Den ord, allerede. Det masse ord, det går veldig fort. Her har dere teksten. Reis dere opp. Ja. Går den så fort ennå? Vi får se. Rosi, du klar? Vent da, du begynner. Ok. Jeg begynner. Riktig da. Okay. Er dere klare begge to? Ja. Jeg håper det. Ok, da sier vi lykke til. Klar for det går. I want to talk to you. The last time we talked, Mr. Linda, you reduced me to tears. I promise you it won't happen again. Do I attract you? Do I approach you? My queasy smile. I'm a dirty, I'm a flirty. Do I like what you like? Oh. What did you like? What did you like? Well, make me try. I should be like Chris Kelly, but all the looks were too sad. So I try a little Freddy. I've got an identity mad. I'm the ground, like a blue, I'm the sky, I'm the ground, I'm the got the green, got the theme, got the everything, oh, got the love, got the love, got the love, got the door. Humphrey, we're leaving. Ka-ching! Det var mange ord på kort tid. Du, Christian, hva synes du selv? Nei, altså, jeg føler at det gikk over forventning. Ja. Jeg synes det var fabelaktig.
Jeg synes det var helt strålende. Du, dette gikk veldig, jeg vet ikke hvor bra det var, men det var veldig gøy å høre på i hvert fall. Seb, hva synes du? Tempo, takt og tone. Hvem best? Ja, det var veldig jevnt. Bobby Socks på speed, men det team Silje og Christian som tar den. Ja. Men nå skal vi få se vurderingsgrunnlaget. Via teknologi så slår vi det ned til ordinært tempo. Enjoy! Musikkunst og såkalt lavkulturelle tekster. Det skal vi forhåpentligvis avsløre om vi har nå, når vi skal spørre Thomas Dybdahl eller Thomas Toge. Dere skal altså gjette hva som tung og veldig kredibel høstmelankoli fra Rogaland, og hva som handler om livet som tog i landsbygda i England. Dette burde være enkelt, spør meg. Da begynner jeg med første tekst. Sing out, Henry. The world is in your voice. It might not be far from the truth. Du kan bare vente, jeg skal lese for deg. You might not make it. You know how hard it is. But oh, how you'll make the world shine. Hanne, du har jo allerede. Er det Thomas Toge? Eller er dette her rett og slett Thomas Dybdahl? Jeg tror dette må være Thomas Toge. Hvorfor tror du det? Jo, for Henry er ikke det konduktøren. Du tenker at dette er en klassisk Thomas Toge-tekst om Henry? Ja, jeg tenkte det. Ja, hva tenker Silja? Og vi egentlig burde gjort som de i sted, som vi går for poenget og sier noe annet. Men også Henry er sånn merkelig å synge om, hvis det ikke er et tog. Jeg tror vi går for det. Ja. Begge låser det på toget. Vi sjekker fasiten. Nei, så nydelig! Er det? Dette er Thomas Dybdahl. Er det det? Ja, han hadde en Henry han også. Altså, så vakkert det var. Veldig fin låt. Ja, veldig fin. Ja, men ikke Thomas Toge. Nei. Vi skal ta en tekst til. Thomas Toge eller Thomas Dybdahl. When the cold wind blow and the colors flow, from the bright blue sky we'll come to know. Store melankolske tanker. Det er litt av koselig runde langs togsporet. Hanne? Jeg går igjen, altså. Er du enig med meg? Nå er du på en roll her, det toget ditt. Jeg går i feil retning, men jeg er på toget. Setter meg på toget og suser inn i hvilken som helst vegg vi skal suse inn i. En cold wind blow. Ja, du tenker at det er... Prøver igjen på toget, vi. Det er Thomas Toget.
Ja, klassisk Thomas. Klassisk togtekst. Det kan jo være oktober da, at det liksom er høsten, høstmelankolien kommer med den kalde vinden. Prøv å synge som Dybdahl har gjort det, kanskje? When the cold wind blows. Although when the cold winds blow ja. And the colors flow from the bright blue sky, we've come to know. Ja. Det kan altså det. Hva vil vi rime her? Hva synes du? Det er skrekkelig. Flow, flow, sky, men no, ja, så det et jeg synes det høst. Det blåser høst inn over det der, altså. Ja. Skal vi gå for... Skal vi gjøre det? Ja, vi bare kjører på litt annet. Vi tar toget, vi tar høsten. Ok, oppsummert, dere velger altså Dybdahl. Dere velger Thomas Togge. Vi kan høre på fasiten. When the cold winds blow. Hei! Da er vi igjen på tog det der. Silja og Christian. Det får poeng. For du slemte å ødelegge den fine låta. Vi tar en tekst til. Her kommer... Er det Thomas Togge, eller er det Thomas Dybdahl? Don't be afraid. Don't be scared. It really is nothing at all. But I saw something in the corner. I saw that shadow on the wall. Hva med dette? Er det Thomas Dybdahl, eller er det Thomas Togge? Silja, Christian kan begynne. Don't be scared. Exakt, det er jo nothing at all. I saw something in the corner. Jeg tror det er. Er det poesi? Jeg tror det er Thomas Dybdahl, altså. Tror du? Ja. Jeg tror det er så fint. Fordi det rimer. Kristian og Silja. Men du må være med å bestemme. Ja, jeg blir med. Ja, du blir med. Thomas Dybdahl, hva velger dere? Det var et eller annet med måten du prøvde å liksom barnsliggjøre teksten i din fremføring. Sånn, men det var ikke show the wall, og så var det litt sånn her, ja vel, du prøver å finte oss ut på toget. Nei, jeg har bare dårlig engelsk. Vi har lyst til å surfe på Dybdahl. Dere surfer på Dybdahl? Vi har lyst til å dybe. Ja, vi dyber toget. Så begge Dybdahler? Begge ja. Dyber. Dette er musikk, poesi på sitt aller høyeste. Vi skal høre på fasiten igjen. Jeg er litt usikker på hvor låta som denne teksten er hentet fra heter Bo Bo Choo Choo. Hvorfor sa du ikke det i din tekst? Nei, det hadde jo blitt for lett da. Tøff, tøff, tøff. Toglyder. Dette var ikke dype tanker om mørke og angst fra Thomas Dybdahl. Dette var nok Thomas Togge som har sett noe ordentlig skummelt. Vi skal sjekke om hvem som har vært best i denne oppgaven. Sepp? Ja, det har vært en alvorlig togkrasj, dette. Det viser seg at Thomas Togge og menneskene rundt ham er minst like gode på tekst som Thomas Dybdahl, tror jeg vi kan si. Men dere fikk pensa dere inn på slutten her, så liten knapp til dere, men dette her var håpløst av begge lag. Og da var vi faktisk gjennom dagens oppgaver, dere. Ja. Vi regner med at dere er ganske spente på resultatet. Det skal du få lov til å avsløre, Seb. Ja, det har vært jevnt mellom lagene, men jeg kan avsløre at vinnerlaget i dag er Hanna Jakob! Yeah! Ja, veldig, veldig bra. Men det er jo noe annet vi egentlig virkelig lurer på. Det er jo hvor Hanne Krogh og Christian Ingebrigtsen plasserer seg på den musikalske IQ-skala. Ja da, og nå skal du få dommen, Hanne. Kan fortelle at du da, som den sterkeste av dere to akkurat i dag, du legger deg på en... småpen 163! Oi! Og det er faktisk bank inn på Kirsten Flagstad nå! Så det er ikke dårlig! Fantastisk! Wow, Hanne! Takk for hjertet. Men, ja, så var det deg da, Christian. Du er ikke så langt bak. Du har gjort en veldig hedelig innsats i dag. Du legger deg faktisk på 122, eller smekk på Ben Adams, som låter. Så det, ja, men U2 og A1, det er samme, same, same. Det er akkurat det samme. Veldig bra. Bra jobba, begge lag. Du, applaus til begge lag. Du, hvordan føles det deg, Christian? Ja, det, altså, jeg visste jo at når jeg kom mot Hanne Krogh, så kom jeg til å... Ja, altså, det hadde vært dumt hvis jeg vant over henne. Hun er jo legenden. Hun er legenden. Ja. Hanne, bare gnir inn. Hvordan er det å slå, Christian? Det er så deilig. Det er veldig, veldig bra. Men Christian, nå er det sånn at du skal få sjansen til å rette opp litt av æren i gig-simulator vår. Har du et minne av en forferdelig spilljobb? Det er ganske mange. Jeg skal ikke ta alle de. Ja, vi skal nå simulere en ordentlig vrien spilljobb for deg med helt realistiske eksempler. Helt realistiske eksempler på utfordringer som kan dukke opp på en sånn jobb. Og leverer du varene, så skal du fremdeles få lov til å kalle deg artist når du går herfra. No pressure.
Vi har, I hvert fall jeg, og jeg tror også Jakob, har veldig lyst til å høre deg fremføre glansnummeret Caught in the Middle. Take me back. Gå og gjør deg klar I gig-simulatoren. You said the love was just a state of mind. Because I'll make a piece that you can't find. But for me you never really had the time. Kristian, du kan definitivt fortsatt Caught in the middle Kalle en artist med dette Fantastisk, det var det vi hadde I dag I Den du vet Tusen takk for at dere så på Vi ses, Jakob, nå kan du så få lov til å være med å synge Endelig 2, 3, 2, 3, 4 Things are still a different